Ja, det här är för något? Det är mat. Det är mat, det är snurring. Då ska vi spisa mat. Kan jag frysta med en box med gråmaling? Vad i fan trenger maling? Jag pointer här. Upps! Jag såg jävla mörk ut då. En biolys här kan på vägen. Jeg får se på den store malerkosten din. Du skal male hele veggen med denne. Faen, jeg klarer ikke å holde seg konsentrert en gang. Oi, tenk om det blir rettere. Jeg synes du flink. Jeg litt spent på fargen for seg. Ja, det falt flink av. Nå ser jeg hvor god han som en kår jeg er å se på. Det her er lite drå på. Det er bare det må se. Det er alt for mørkt. Ja, det er jo mye mer på det. Skulle bare ha grå for å farge. Hvis det er for 2000 i bo, så får han 10 000. Nei, det går ikke an. Var det en tabbe? Hæ? Det er stor, da. Hvis jeg ser det, da? Ja. Hva skulle du påstå dere i minnet? Få se på det. Du flasjet det der på veien. Dette blir ingen oppdaget. Nei, det var ikke det, da. Mm. Seriøst, hva er det her? Det er det du, men det var jo ikke nede og sjekke, for faen. Nei, men du må jo nede og sjekke, da. Han burde jo ta ned en prøv. Ja. Det er rart, du bare ender meg. Nei, ja, det er jo det. Ta litt papir, så du litt mer. Ja, ta det bort.